Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Jakten på virkeligheten. Hallo alle sammen, og velkommen til en tirsdagsspesial. Du, skal jeg banker opp? Slutt å like med den der! Ja, noen siden sist Dickon var med oss her, så har det skjedd mye rart. Ja. Stå der, Tor, skal jeg vise deg noe veldig rart nå. Ok, hold øyrene oppe nå. For nå kommer dere til å høre det tøffeste dere har hørt på hele den tirsdagen her. Klar? Mhm. Ding dong! Ding dong! Vi har fått opp dørklokke. Her skal vi gjøre det en gang til. Jeg så det, jeg hørte det, men jeg skal få høre det høyere. Vent litt. De kan få bare se dette her. Jeg setter volumen mitt på 40% i dag da. Sånn. Jeg bare skru på jukeboks på 100, så hører du det. Ja, men hovedlyden var at du hadde skrudd den i. Vel? Sånn, nå. Åh, der fikk du ikke høre det der. Ja. Du har lekt ding og spring, du vet du. Ding og spring. Du! Magda! Au! Slutt å slå meg. Man får søpa først før man viser frem resten. Neste oppgave er å drepe to. Nei. Senga mi. Legg dette og søv du nå. Jeg er på vei. Ja, i dag har vi mye rart å vise frem, og vi har mye på plakaten. Vent. Hva er det nå? Vi måtte meg først. Man måtte deg først? Ja. Åja. Jeg er tom for mat. Jeg vet ikke hvorfor du skatter det selv, det. Nei, jeg er tom for mat. Din gamle skrok. Au! Oi, så du det? Hele hodet bøyde seg ned datt. Ja, jeg så det. Creepy. Ny oppdelt på Minecraft i dag. Dom, dom, dom. Her er maten min. Nei, Tor! Ikke dingle på døra mi. Flate! Nei. Kevin! Din gamle... Ja. Hva er det nå, da? Hat. Ellers så får du zombie i hagen. Ja da, jeg har det. Og Spider-Man. Hata, din gamling! Kevin! Så her, jeg har laget min ny verktøyavdeling. Du har fått mugg i kjelleren. Ja. Så bare, jeg trenger ikke så veldig mange ovner. Jeg har 4 ovner. Så har jeg da en slags mi-benk. For oppgradering til utstyr. Og så har jeg en sånn der craft table. Og så går vi her. Kom igjen, ja, din gamle snurrebart. Skal vise snurrebarten min. Dreo, se her. Ja. Evtaket. Dette er flotte saker, for dette her har dere faktisk ikke sett. Så dette her er en liten sånn snarveg som ble laget her offscreen en dag. Hæ? Du driver med! Jeg bare lo av deg. Så her går vi da snarveg bort på The Cow Island. Åja, sant det. Lager, hvis den har glemt å tømme lomma sine, kan han gå inn her og legge fra seg den følelse at den trenger. Hva er det du lager her, Tor? Da. Og så har Kevin laget inngangsparti. Nei! Jeg tok opp taket. Det er ikke takluke her. Se her, så på teltet vårt. Yes, han lagde telt også, med diverse greier inni. Og her må du huke den i og krabbe noe voldsomt for å komme inn. Jeg kommer ikke inn heller ned. Slipp da, vet du. Sånn. Så her har han sett opp som jeg kan lage mat, og så har han sett opp som jeg kan lagre ting inni der og der og der, og et crafting table da. Her er Thor sin seng, og her er min seng. Det, jeg kan godt ligge i rosa seng, jeg har ingenting enn å si det. Ser det på deg. Og så har vi bål, så da kan vi... Du setter nesten fyr på kua! Nei, jeg har meningen. Så da kan vi... Kevin! Kan ikke ha ku i kjelleren? Se på bålet vårt. Ja, og dette her kan du steike mat på. Ja, det er det beste av alt. Så det er veldig, veldig kult.
Så nå har vi virkelig, virkelig kommet godt i gang. Oh yeah. Det, så dette moro, jeg synes det så her, det merkelige huluten rundt omkring Arctic, dere. Ja, vi har gjort mye spesielle greier løpet, eller siden starten. Ja, og så hukser ikke, au! Så hukser ikke han der ute på jekten og enskilde kuer. Der ja, han har en trefarm, ja. Ja, der slakta jeg deg ned, og så bare niplanta jeg hele øya med buskere. Så nå er det bare å høgge hele øya, og så begynner på ut igjen. Ja. Så det er liksom dette her med å ha gjort offscreen, så tenker jeg ikke han, at det var jo ikke så mye, men jeg skal love ikke om det, at å lage den hula her, eller den snarvegen her, det var ikke småarbeid, fordi at dette her er under vatten. Ja, det er det også, ja. Så det som ble da, at det har jo vært bygd utenpå for å få lage denne gangaten, og det er jo så mye rart her. Ja. Så, ja, topp, tipp topp egentlig. Så okay. Nå er det at... Vil du si planen for i dag, kanskje? Ja, planen i dag. Vi skal i vanntempel. Vi skal finne svamper, og så skal vi ha to av sånne der lys til huset sitt. Sånne der lamper, sånne blå. Og ja, vi vil jo ha med så mange lamper vi kan. Ja, så det er egentlig bare å finne fram båten, og finne et hav, og så dra. Men kommer han med hamus da? Sverd? Hvertfall sverd, og så trenger vi mat, og så trenger vi... rustning, det har jo jeg, men du har bare halvparten av deg selv. Så du må bygge deg mer. Neida. Det er lurt. Jeg skal vise deg, jeg vet du. Så langt hus det går i. Åh, det tar så mye tid. Sånn. Og så. Ja! Herregud. Jeg har jo meg... Kevin! Hva er det nå? Du får meg hele tiden til å svinge. Din da sa at den der. Hvis vi da gjør sånn, og så må jeg bort på her. Sånn. Og så mangler jeg den. Sånn nå. Du-du. Å, se på hua. Ja. Er det helgull det da? Ja. Se som gula, sånn til å si. Ok, nå skal vi gå ned her. Har du med ekstra mat? Å ja, herregud. Ja, for jeg har med tre med kjøtt. Yep. Du får være båt. Ja, du får være båtfører du. Du kommer til å dø, så det vet du det. Ja, det er bra. Nei, Tor! Hun trimer! Ikke tupp meg, Reva. Jeg tuppet ikke, Reva, jeg. Jo, jeg kjente det jo. Nei, men vent da, Kevin! Er det i vatten enda? Din fordømme det. Sånn. Åh, du er så jåsehue. Nei, det er vel ikke. Det er du vel. Åh, skulle jeg ønske det var vanntempel rett ut av huset vårt. Ja. Neida. Men dette at vi skal ro og se ut i det tempelet er ikke noe å se på. Så vi skal ta en åretur med oss og se oss med når vi har funnet et tempel. Det var ikke så langt vi trengte, folkens. Vi rodde i ett minutt, så fant vi det. Ja. Ja. Nei, jeg tror jeg tør ikke. Ro bort. Bare se hva som kommer til å skje på skjermen din nå. Ja, det er helt greit det. Jeg har ikke vært med på dette før. Nei. Så... Hæ? Hva er effekt? Det var noe feil. Tre? Hvorfor lå det tre ute her? Det var ikke... Nei, men er det dette for noe gærne greier? Det er sånne fisker. Åh, men du er så sterke, kommer du til å dø. Du blir spruttet på! Nei, han kommer til å stråle meg snart. Hva skjer? Han hoppet på deg! Thor, kan du slå den, du som ikke ror? Ja. Jeg prøver å banke opp en, da! Det er lampen din, Thor, så den henger der. Ja, men hvordan skal jeg ta deg, da, Kevin? Vi går ut av båten, så svømmer vi og dreper det. Jeg dør! Hjelp! Nei, nå dør jeg! Hva er det her? For jeg tar båten, jeg stikker derfra. Nei! Nei! Au!
Nei! Kevin, hva du har rotet meg borte I dag? Det her kan du ta sin ting. Oh my lord. Og så skal vi få til det der, båten min, din gamle fjert. Vi lager båter. Ja, jeg har en her. Det ja, bra. Tok du med den andre? Du skal sette den på skjønn sånn står klart etterpå. Åh, det går effekt bort på her. Hva det for noe? Tare. Ja. Tang og tare. Herregud, altså. Nå må vi se, båten min der. Det! Niss, ass. Nei, ikke slå en sunt, da! Du, gæren. Åh. Ja, da tilbake igjen, da. Ja, de lurer på hvor de kan tenke om det dumme påfunnet våre her. De tenker sikkert, idioter, det ikke sant man gjør det. Ja. Ikke vet jeg. Nei, ikke vet jeg, Elan. Hvordan skal han komme oss inn I det dumme vanntempelet? Først vil jeg helst drepe det, så kan vi lage hørt, så kan vi sikkert gå inn der, jeg vet ikke. Vi må få komme oss inn på en måte. Ja, men hvordan skal vi ta det så der og der og der? Vi dreper det da, med sverdet vårt. Ja, men det en tårte jo alt mulig. Ja, men du må ta det med ro. Ta det med ro, han spurta jo på meg. Ikke rist på påsene for tidlig. Nå, ja, sånn. Nei, nå blir det mørkt. Mørk mann. Har en liten tann. Da vi fremme. Ja. Hvis vi ikke klarer å drepe ham oppå nå, så blir dette gjort åsklinn, og så kommer at vi kan gjøre fornuftige ting, altså, for dette flaut. Se hvor mye tare det ligger! Ja da. Ser det. Herlig, gå vekk! Ja, gå bort, tjukken. Han har vært her sikkert, han har sagt, nå kommer den, drep den. Åh. Oppet av båten! Slutt å drepe meg, din stygge fisk! Hvorfor blekker den min ned? Jeg har ikke luft lenger. Jeg slo blått ikke at jeg får fisken. Åh, det så vanskelig å drepe den da? Nei, nå dør jeg igjen, det helt sikker på. Slutt å blås, bobler! Der jeg død, der jeg død. Hva er en død? Kom igjen! Holdt liv igjen! Det der. Der ja, der ja. Hva der på? Nå, legger meg til søvn. Nei, folkens, vet du ikke om, vi må ta oss ordene etter der med, for at det tydeligvis vokter det der og der da, så det tåler sikkert alt. Nei, men vær så oss når vi har fått bukten på deg der gerninga. Ja, til dikkene som har tenkt at dette har folkene ikke til, så har de ikke tenkt rett dikt. Ja, vi skal gi opp hele driten, for det går ikke. Altså, jeg vet ikke hvordan vi skal ta det. Hvorfor den der fisken I båten vår? Hæ? Han I båten vår? Åh, dø! Gi meg, så skulle du dø! Åh, da jeg gærne på min... Åh, nei, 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 nei! Slutt, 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 slutt! Sånn, god mat! Her det viktig, klart. Åh, jeg sa det til Kevin at jeg har så lyst til å være med nedi der, men jeg har hatt det ikke hjem ikke nedi der, så han driver og samler lamper han, da. Så det jeg kan... 26? Ja, holder det, tror du? Ja, det tror jeg. Men, jeg har masse da igjen, jeg bare kommer tilbake senere og henter mer da. Ja, men vi skal ha fått med oss disse båtene. Knertet deg. Skal jeg prøve? Ja, så nå lager jeg en ny båt, så hvis det slik at du får begynt å slå sunt nok, så kan jeg komme og hente deg. Jeg på tur nå. Det gærne tilstander borti der, altså. Så fiskene jo... Helt syke I huvudet. Ja. Du kan så ikke det nå når jeg prøvde å banke deg opp. Fy flatt. Okay. Jeg har en båt igjen. Nå skal jeg hoppe båt. Skal jeg fort meg hjem? Nå ja. Herregud, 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 herregud. Jeg vil ikke, ikke drepe meg. Okay. Nei, ikke skyld så opp meg. Nei. Får vi se nå da om vi møter deg her, eller om du dauer bort på der. Det spørs om en vei jeg har rundt da. Ja, der kjenner du der. Hallo. Hallo. Er det Mr. Bot? Jeg fikk en sånn der pufferfish. Ser du? Nei, det ser jeg ikke, kanskje. Hei. Ja, jeg så den. Jeg har en sånn I kassa mi. Se. Så der, ja. There we have the lights, man. Ja, du lagget meg. Jeg lagget det. Gjerne muser. Nå skal vi reise hjemme, for det der har vært bare... Dette har vært rot. Ja.
Kevin! Nei! Nei, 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 nei. Nå tar du mye kjatt, vet du. Nei, gjør ikke det, vet du. Åh. Se her, da. Mm? Fin plass. Ja. Det er det. Altså, eneste man skal gjort hjertet ditt mer interessant, da. Ja, det kan du si. Men du, ja. Siden vi halvveis feilet på det her nå, eller ganske mye feilet, mm. så kan vi jo dra da i sumpen og finne lianer, siden det ville du ha. Ja, det kan vi gjøre. Du tar med saksa, så kan vi dra. Flett, jeg skal inn! Jeg skal inn! Det er plass til to båter da, din gamle nisse. Oh, takk skal du ha. Åh, du er så gæren. Nei, du er gæren. Nei, loser. Spør du er loser. Det, da. Spør forbi det igjen, jeg, da. Åh, se her da. Det er kule. Har du lys i sårommet ditt? Det er kult, nice. Nei, da kan du se lyst på det. Det skal vi ta og fikse opp etterpå. Skal vi hente lianer. Da legger jeg deg inn her. På sånn. Kevin! Men hvor er saksa nå? Må jeg lage saks? Har du ikke saks? Nei, det tror jeg ikke. Nei, det har du ikke. Har du to jern da? Ja, det har jeg. Nei, jeg har en. Er det sant? Vent da, skal vi... Nei, du har ikke her, du. Nei, men jeg har saks selv da. Ja, og nå er det greit. Æsj, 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 fisk på du. Det er jo bare å putte det i komfuren. Åja. Lage med mat, Tore. Skal vi se da om jeg finner noe saks i min kiste. Oh. Flette bie. Blir det fart i fiskesteikinga? Blir fart i fisken? Det. Ja. Det blir fart i den fisken, ja. Ja, sa vi det ikke noe annet igjen da. Skal vi se sånn. Ah. Kan jeg steike pufferfisken da? Nei, det kunne jeg ikke. Nei. Kan jeg ikke bruke han til? Jeg har med fire båter. Kan jeg ikke bruke han pufferfisken til? Nei, jeg har det bare pisa. Du har ikke hatt at grinna mine, ditt fordømte. Ja, men jeg skal jo tilbake. Ja, men hvor du skal ha opp to etter? For å slippe å gå gjennom en. Tor, jeg kom på at det er mer ting. Åh. Nå kommer jeg til deg. Gjør det. Jeg glemte at jeg må tørke svampen i hagen din. Hm? Hvis det kommer regn nå, når svampen skal tørkes i hagen til Tor, blir jeg sinnet. Nei! Jeg er bak det, ja. Ja da, jeg skal da sette opp svampen sånn at jeg får tørke seg selv i sola. Tøft. Og du fikk tre? Ja. Er det samme man trykker dem? Kan folk fortelle meg det? For jeg vet ikke hva jeg tror det. Jeg vet ikke. Nei, jeg vet ikke helt. Nei, men så fikk jeg den her, og den her. Godt å være for noe. Nå kan vi... Nei, det er når jeg fikk for å drepe den fisken. Det er sånn prismarin-greier. Legger i kassa. Ok. Sump. Ja, gjør det. Du, dørmøl-mus. Dørmøl. Skal vi se alt sånn, og så legger vi inn... Ah! Sånn. Og krystaller fikk du også. Ja. Tøft. Men jeg må tømme lomma min. Jeg kan ikke ha med meg mett og lomme ting hvis man skal borti der. Lommerusk. Sånn inn der, inn mer med den. Og så hadde jeg på, køpar. Ja, om man kan tørke svampen i ovnen, kanskje? Kanskje? Prøv. Det er en prøve etterpå. Jeg kan prøve nå, ja, ja. Fint. Jeg skal jo legge frem en haug med tinger. Sånn, dit med den. Og så var det mer type stein her. Jeg elsker svamp. Ding dong! Kevin! Ja, jeg var ute. Jeg må ringe på den her, kom jeg. Og så var det jord. Fy flate og mye rart jeg hadde med meg. Ja, det funket. Kult. Hvorfor la du ikke båtatten i trekkassa? Ja, jeg kunne gjort det, ja. Å, herregud. Kevin, du skjøtt på meg! Gamle nisse. Sånn, da med båter. Da kan vi reise. Da kan vi... Du driver med her. Jeg steker svampen min. Da er det turet. Sånn. Da kan jeg putte dem her imens. Ja. Let's go to the swamp. Doing, doing, doing. Du driver på med det her med elva.
Du får være båtkjører, du. Ok. Du som vet hvor man skal inn. Nja! Gæren du, da. La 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 la, ut på tur igjen. Nei, men da skal vi finne sumpen. Vi fant! Ja, vi fant Lianne i det møkkaværet midt på natta. Å, vi fant Tex også. Jeg vil drepte henne akkurat nå. Jeg vet ikke, kan du bare ta, du? Skal jeg slå ned? Å, så bør ikke klippe deg. Er ikke det jeg driver med? Jo, det er det jeg driver med. Oi, du sa slå deg ned. Får du bare en og en? Skal vi se. Jeg har eikeløv, og så har jeg seks. Au! Jeg ble skøtet på, for dø med det! For dø med det! De slåss med hverandre. Ja, det kan jeg gjøre. Det må bli dag snart! Det er akkurat blitt mørkt, jo, Tor. Nei, men slutt å slåss da, kjæring! Du, skill, Billy Hurl! Ikke vært barnslig. Sånn. Da kan vi klippe. Ta Janne her, da. Tror du får med noe annet her? Det er ikke allere bit, da. Nei, jeg vet ikke. Jeg kommer ikke det kjent å gå. Gror deg, eller? Ja, den vokser jo selv, da, så du trenger bare noen, egentlig. Ja, men det er langt rundt hjelmet mitt. Ja, ja, men hvis du tar opp noen, så får du jo ikke etter hvert. Vi finner Lianne. Når man først er her, så utnytter man sjansen. Å, ja. Ok, da skal man legge opp litt, da. Skal man se om en fin heksehula, da? Ja, heksehuset, tenkte jeg. Men hadde du med mye mat? Ja, du skal få. Vær så god. Du ga meg zombie-kjøtt! Det kan ikke hete rått kjøtt, da, vet du, din gamle. Sånn, ja. Det var snill. Se bak, det er en sånn... Se bak deg. Jeg driver med for noe. Han jukka på deg, tydeligvis. Se her, jeg har jo 14 du kan få av meg, jo. Tenk på å drive i mørten og sanke lianen. Hva er det du har nå, da? Nå har jeg over en stack. Ja, men da holder det. Da kan vi dra og finne heksehus. Ok. Kanskje da, vi finner det. Da, på å jakte på slike hus, det bruker vi ikke opptakstid på. Nei. Som, oi, her kommer det digre bander med sånne. Som, slim! Hæ? Jeg fant slim! Lim? Slim! Hvor er slim, da? Han lærer det grønne mannen her borte noen oppbyr. Nei, men... Han er gæren! Det er sant likevel, ja, han er gæren. Oi! Hvor jeg kan bruke slim til, da? Kan du bruke det til sånne der automatiske døde, for eksempel? Og masse forskjellige greier. Kult! Ja, nei, men da skal vi fortsette. Yes, vi er hjemme. Det er vi må søve. Vi må ikke søve på legg dritt lenger. Ja, nå igjen. Åh. Men ja, vi kjørte oss bort. Det kan du si, ja. Her. For du ser, han der i Kevin prøvde også å springe fra meg, da. Rømme, for jeg slo han i hæl med øks under vatten. Ja, nå snill er han. Åh, ja, men jeg var ganske snill. Nei. Jo. Slutt! Kevin, din dass! Jeg håper natt! Ja, men nå har vi i hvert fall... Hva hadde du opp nå? Ingenting. Slutt med ding dong! Jeg slår det. Kom nå, nei! Ja, vi har fått oss lianer i bøtter og spann. Ja. Lianer i lange dager. Og så var det det vi har glemt i dag, da. Det er jo egentlig en ting som stod på listeordet ganske tett ved, og det var jo da at vi skulle ordne grisebeite og den der stabburet mitt. Ja. Har du fått noe mer ideer på det? Nei. Å, herregud, det er mye sav som kommer til å høre deg borten nå. Ja, jeg har holdt deg travel i, da. Se her, ja. Så, ja. Skal vi se, nå skal jeg teste et alianestyre. Å, jeg fikk en kjempesmart idé. Å? Thor? Ja? Hvor er du den da? Nei, nå er jeg ute og tester liana. Au! Åh! Du har fått en blå sau, takk bare meg. Blå sau? Jeg farget den blå. Snill, da når jeg ikke fikk ut til det. Tok den der blomsten og farget den. Nei, men jeg driver bare av dette ned. Kevin, det er din skyld.
Hvor du for nå, nå? Nei, hvis du ser ut gjerdet på rette fjøset du har laget. Nei, det borte her. Hvordan skal jeg gjøre det dette? Det du driver med, egentlig. Hvordan skal jeg få hengt Liana på dette her, Kevin? Hengen i buska. I buska? Ja, det var hengen i buska. Eller på tre der, på tømmer her. Trykk på tømmer, ja. Og da sprer dette seg bortover? Ja. I buska, hørte jeg bare. Vent litt da, skal vi se. Gi meg en, ja, gi meg noen, skal jeg hive buska di. Å, hei, jeg ser på han da. Ja, ja, ja. Nei, jeg har hatt det jo. Se da. Og sånn, da kommer du til å henge ned snart fra buskene. Ja, men det var mye bedre idé. Klart det bedre, jeg jo meg selv, jeg jo kjempesmart. Det? Forhold til andre. Selvgode rumpesnerk. Du er skjølgod, du. Nei. Thor, sæverkjøtt. Nei. Kevin, du dyttet meg ned. Jeg ser på. Åh, din gamle... Ja. Jeg holdt på å si noe, Kevin. På jeg visste gammel dass, det. Åh, du er med en... Ja. Jeg skal ikke si mer. Nei. Du driver med på der, da. Nei, jeg tenkte å henge opp flat. Ikke let og at det er tett ned. Din gamle fis. Hva er det du mener? Kan jeg sette det på veggen her, ja da? Snabelhue. Hvordan kan du sette det på veggen da? Høyre trykker. Da har du veggen full av det. Hæ? Får se. Ja. Hvor slags vegg? Den jordveggen her. Å, jordveggen, ja. Kjenner til å dekke hele jordveggen, da? Ja. Tøft. Da skal vi gjøre noe annet kult, da. Jeg skal også bort og fikse ting på øya der borte. Jeg skal hente bare noe vete til å pare sauen din. Sånn. Og så skal vi ha en der, og en der. Åh, dette blir kult. Du snakket om hver båten med kista mi på! Ja, det gjorde jeg, vet du. Fy flate for en... Er det alt ferdig? Da kan jeg gjøre en ting, da. Jeg og folken, mens du er bort på der og driver med pøbels. Vi trenger poteter. Ja. Da skal vi legge gullstøven mitt inn her, som effekt av ho heksa jeg slo i hel. Det er ikke en gullstøven, tenker jeg. Og så skal vi se... Jeg fikk mye rart når vi var ute på tur. Jeg har fått en grønn perle. Nei, jeg har en slimeball. Slimeballen din. Og så har jeg fått tare. Tear. Blå orkidé. Blå orkid. Og så var det da... Der var den, ja. Sånn. Nå skal vi opp på soverommet og bytte lampa, folkens. Hør på han. Det? Og bytte lampa til han, da. Ja, ja. Skal bli kvitt det så stygge det der. Shit, det var så fin. Nå får du sånne nye motenslamper nå, vet du. Sånn, god natt til dikkene. Aha! Du får sånn påklippet overrommet, du, ja. Åh, kult, det mønster i deg. Ja. He. Skal vi teste et par ned i gangaten våre, så her tenker jeg. For Kevin, han er en fjert. Åh nei, han er en plantemann, han da. Hør på hu, hva får jeg si da? Det tar så tid å plante. Hvor du planter da? Vete tilbake i jorda. Åja. Da, der er den rekka her. Sånn, og så hør det borte her, sånn. Hvis jeg da slår ned disse her. Lyser det opp noe særlig, ja? Disse her lampene? Ja! Det gjorde det deg! Yep. Ok, det var det. Så er det gullrøttene, da. Skal vi ta det her også, da. Skal vi se. La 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 la. Hva særlig vi har det nå, da? Nesten to steks med gullrøtter. Det er...
se da. Men man kan ikke sette en lampe inni der. Men man setter den her, faktisk. Ah, kult. Ja, men da har vi fått analys. Gjerning. Ja, dette har vært veldig bra, det. Du er ikke veldig fornøyd, da. Slipp å høre maset i kveld om at jeg har ikke lys på sørene mitt. Nei, jeg har ikke sagt. Men du, vet ikke om jeg har glemt. Nei. Vi skulle jo lage togbanen også, som vi gjorde til først. Ja, ja, ja. Det skal vi. Okay, det skal vi. Og så skal vi da sette sånn. 72, nå skal vi lage unge... Se, her har du fått lys i gangen, ja. Ja, det var kjøtt å være nice. Det var kjempekult. Mye bedre enn disse dumme faklene. Ja, det kan jeg trygt si. Kom igjen, Seiber. Ok, hva tror du blå og rosa Seiber blir, Thor? Nei, tror du det? Jeg er noe for å se. Rosa, ble det. Du, gæren, du har laget metasau, du da. Thor skal farge alle stemmene sine, han har forskjellige farger. Skal du også ha, eller? Det. Nei, det stemmer oppe på toppen her nå, egentlig. Ja. Ja da, rosa Lars. Han blir med det, han da. Ha det gæren. Nei, men gi det da, sau! Så, har du fått, og du fått. Ja, bra. Du, Kevin, du kastet sauen opp i vannet! Hjelp, hjelp, hjelp! Du gæren! Ja, nei, nei. Ser. Mm. Du kjører deg frø av deg! Guleroter. Ja, det må du ha. Kevin! Jeg er full i sekken min! Nå fy flat om ikke steks med frø! Ja, det kan du si. Ta deg med den nye kista inni her. Jeg kommer, jeg kommer. Ta med deg alt. Ja! Masse kul. Du er så vrang, du vet du. Kevin! Hva skjedde nå? Du hadde opp døra likt med meg. Gamle bananhue. Nei! Nei? Stekk deg! Åh, oh, ja, ja, ja. Åh, Kevin. Hvis du hadde drevet å bare fjåse rundt med frø i asken min nå. Nei, det er ikke det. Da må jeg dessverre... Nei, jeg skal ikke ha inn. Da må jeg dessverre banker opp. Nei, det var dessverre ikke, nei. Sånn, altså... Gjerne lys. Men nå vet du jo da at man har veter i, ja, lange baner nede her. Det har vi i hvert fall. Hvor er du stakken nå, da? Hjem. Nei, nå skal vi si ha det nå. Åja. Så du kan komme på kjøkkenet. Åh! Nå er jeg ferdig med... Lange episoder her nå. Ja, kan man si. Den... Nei! Hvor skal jeg? Å, jeg kjøkker deg nede, det er sant. Ja. Men da har vi fått gjort unna. Flikkene så ble det ikke helt så langt, men for oss så ble det veldig langt. Nøyaktig 1,5 timer på å lage ei episode. Ja. Oi, vent. Hadedingen, skal vi se. Nei, ah. Flat. Ja. Neste gang, da blir det prosjekt Start og togbane. Åh, oh yes, det kommer til å gå skikkelig bra. Ja, og det gleder jeg meg til. Og så får vi se hva andre vi klarer å rote i stand. Jeg har alltid mye god fantasi, så jeg skal få til det meste. Åh, oh, ja. Ja, ja, ja. Så det, nei, men da, Kevin, si farvel. Farvel, ha det bra. Yes, yes, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra. Jeg er ikke dritt i dansen min!